Nej! What? Hjälp! Du är död. Nej! Wasted. Ingenting. Oh my! Vad hände? Bongas. Og så, å helvete. Bare kjør. Og er det et fly etter oss? En player. Nei! Åh! Nei, kjør, Robert, kjør. Bare trykk. Legg den over. Trykk på et dek. Hva gjorde du nå, da? Det gikk så du kunne kjøre. Ja, men nå gikk du ut av bilen. Du må jo tippe den først. Nå er vi jo fucked. Nå får jo ikke vi tippa bilen. Nei, jeg visste ikke det. Åh, vi må flippe den. Hvorfor gjorde du det, Veronica? Faen, ass. Unnskyld. Kanskje du må kjøre den inn til en vegg eller noe, så den kan kjøre den oppe til veggen. Skjer med hele bilen i synet, jeg ser deg inn i det. Ja, det er fordi at du har på sånn der passiv mode. Jeg vil ikke at noen skal kille meg. Det er umulig å flippe. Hva skjer med den politibilen? Pass deg, pass deg, pass deg. Ikke gå til politi. Hva er det de driver med? Jeg vet ikke. Nå skal du blokkere meg, så jeg kan ikke flytte bilen min. Faen, er det du tåler på med politi? De kjører igjen da, det var det. Se nå. De prøver å kjøre på meg sånn at jeg skal få stjerne etter meg. Er de tette, eller? Og så stikker de! Jeg kjøpte meg akkurat den her inne. Ja. Funker den? Åh, jævler! Vi har lyst til å finne en person. Vi må drepe en person når den kan komme. Jeg kunne ikke ha skyte på her, da. Se her, her kommer det en bil. Åh, jævler! Han kjørte meg bare på, jo. Hva feiler det der? Det er jo livsfarlig. Jeg forstod det. Jeg så det bare. Nei, Gud. Åh, politi bak oss. Nei! What? Hjelp! Nei, du er død. Nei! Wasted. Du hoppa ut. What the fuck? Nei, jeg kommer nå. Oi, det er fint. Lukeparkering. Perfekt. Åh, jævler! Hva er det for noe? Feil knapp. Ingenting. Åh, nei! Hva skjedde? Åh, fuck, det var feil knapp. Så mye for å komme og spille med deg. Sette på den her nå. Der. Åh, åh. Nei, altså. Vi må fighte crime, Veronica. Lyktestolt på killa hva. Nei, hun lever. Åh! Ja! Det funket! Hvor ble jeg også? Jeg er politi etter meg. Jeg vet ikke. Det er bilen her.
Kan vi ta politibilen? Fuck off, da vel! Faen, fuck off. Jeg skjøter deg på skjellet. Se nå, liva han! Han liva! Dekker det skrot! Jeg har politi etter meg. Og jeg har partner in crime. Hva er den røde bilen her for meg? Hvem var det som har kjørt den røde bilen her? Politi, vi har tre stjerner ute oss. Ja, men det stod noen røde bil fast på hoppet, så du ikke? Ja, ah, ja. Listen, Doug. Vi får han for en pyse, han er i Tribunok-studien nå. Ja. Nå løper han fra meg da, for at han ikke livet? Nei, ja, det er han andre da. Jeg skal ta han nå. Du tror du kan sprenge meg og slippe unna med det, ass. Bilen har noen skranglelyder. At vi ikke har noen felgedekk igjen foran, der fikk jeg gå en svinger. Se på dekken foran! Herregud, nå er jeg skjeve! Nei, det er spreten bak også, helvete! Vi kjører bare på felgene foran. Hva faen? Her da, jeg dø. Hva skal jeg gjøre da? Jeg stikker. Hva skjedde der da, hæ? Hæ? Det er ikke så tøff nå, nei! Nei, det er Stia! Du må ikke gå ut i fart, da. Nei, det går bra. Ja, men du blir skjøtet på, de dreper deg jo. Da fikk jeg alle stjerne etter meg igjen, da. Sorry. Jeg tenkte at du gikk inn i bilen, så... Du kjører bedre enn meg. Se på han stakkaren her nå. Oi! Ja. Helvete. Jeg visste ikke at det var deg. Nå har jeg bare én Batmobil her, liksom. Vet du hva det betyr, Veronica? Hva da? Du vet hva det betyr? Ok, da. Jeg bor ut av straffen. Faen, Robert! Han sier akkurat at det ikke er. Jeg kjører på felgen. Ja, det er min skyld. Jeg knuste, jeg sprenger en kjøtene sikkert. Ja. Jeg får ta en ny bil. Men du skyter på meg. Sånn. Du, jeg skal ha bilen din. No way! No! Hallo! Hæ? Hva skjedde nå? Det var ikke meg, det var ikke meg. Jeg lover deg. Han skjøt meg over deg. Se på den stakken, Stian, du kan ikke kjøre på den måten her, det var helt villmann. Kjørte på Veronica-greier. Hahaha. Hånda er borte. Nei, jeg kommer hjem, tror jeg. Nei, ny bil! Hvor jævla er Mustang, oi. Mustang og greier. Sjekk bilen min, den er rød greier. Den er nydelig. Hvor ketos. Oi, har du lagt dekk, du da? Igjen? Hva skjer? Sjekk den pistolen min, Stian. Ser du den her? Jeg tror jeg spolte etter meg. Nei! Stian må stikke. Jeg må gjemme meg, jeg spolte etter meg. Dekka!
jævla! Kom igjen! Se hva du prøver på, din lille dritt. Kom igjen, blæs meg, blæs meg. Jævla dritt. Det er ikke deg, det er ikke deg da. Jeg vet det. Skal vi yppe med deg? Får du igjen? Fion, så du hva han gjorde med meg? Pass på Veronica, ha lite helse. Ikke? Hva i helse? I helse ikke! Stian fløy, du slånet av Stian rett over hodet mitt. Hvorfor så jeg ikke det selv da? Hva faen? Fy faen, det der skulle jeg ønske at jeg filmet, ass. Det der var så bra. Jeg så ikke selv. Fader da. Gå faen! Mamma, han skal få kjøre på meg nå, eller i dritt. Kom igjen da. Nå får du bilen hans, han går på forhjulet, altså. Åh, vent. Kom igjen, blæs nå, Robert. Gå inn og sette og blæs bilen. Det er det du skulle gjort. Ja. Du kan se hvordan det så ut. Det var bare det jeg gjorde, han sto foran meg. Han sto foran meg, og så kom han flyvende over hodet mitt, mens du fløy andre veien og bare letta. Jeg bare så det forsvant, da går det i distansen, liksom. Nei, jeg var ikke hit jeg skulle. Hva skjer? Nei! Hallo, jeg skulle sette meg inn. Robert? Hvordan du... Du blæste meg! Hvordan dør du? Hva faen tror du da? Jeg skjøter jo på bilen. Først datt ut av bilen til Stian, og så bare blæste du meg sånn. Du står jo under bilen da. Det er bare rene eksekusjon. Den pistolen her er jævlig bra, ass, på... Oi, jævlig. Jeg bare flipper rundt bilen din, ja. Pass deg for bilen din. Oi! What? Jeg tisser på! Broen, du kan murder you! Ja, fy faen, ass. Jeg slo deg i trynet, ass. Bare gikk rett opp til meg og bare penga meg rett i trynet. Har du ikke delt om meningen? Nei! Bilen, hva skjedde for noe? Så du det? Jeg skulle sette meg inn, og så bare... Sånn da. Nei, nå gikk det. Se på blæsmannen også, så du går over Robert. Jævla, bilen sprenger! Jeg må ut! Kom ned. Se på den møka jeg vekker fra. Jeg kommer! Jeg kommer! Jeg kommer! I helvete! Nei, jeg må ikke kjøre den her, altså. Jeg har fått min nye bil. Nei! Au! Jeg datt ut av bilen. Blir du revet døra mi i sted? Jeg spinner rundt. Hva driver du med? Dør da det der? Åh, penger! Åh, nå du, Veronica. Nå du! Stia med brannbil! Og så fungerer det her da. Skal jeg blæse deg, eller? Nei! Da. Nei! Jeg gjorde den her. Sånn her gjorde jeg på den. Nei, slutt! Slutt! Jeg dør! Unnskyld. Penger. Hva er det her da? Nei! Du ikke... Nei! Jeg så deg ikke, du bare løp rett ut foran meg. Nei! Hun stirrer meg rett. Jeg skal hemme meg på Stian, han killet meg med slangen sin. Han bare spilet på meg, spruta meg ned. Forsvant bortover der. Jeg sprengte den stygge bilen hans. Kan jeg nesten ikke løpe engang? Hva skjer da? Beng, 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 beng! Kjenner du ikke det der? Beng, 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 beng!
Jeg skyter ikke, så jeg må lage lyden selv. Bang, bang, bang. Nei, døde et sånt der. Jeg skal gi meg nå. Ja, for det gjorde ikke Robert i sted. Jo, men du tålte mange i sted. Åh, ah! Sorry, var feil knapp. Nei, altså. Nå bæsjer jeg på meg. Faen, Robert. Hva faen er du igjen? Nå, jeg fikk skudd. Yeah! Faen, kom du i veien? Åh, nå skylder du meg, Veronica. Jeg føler meg som et offer her. Ah! Nei. Altså, skylder du meg nye truser her? Nei! Hva har jeg gjort deg? Jeg stikker! Hjelp! Politi! Hjelp! Jeg brekk benet, jeg kan ikke løpe engang. Flatt ned, du! Du flata meg. Hvor er den? Hold meg på andre siden, bak lastebilen. Dere er farlige. Vi er ikke farlige, vi kjører sakte og fint, vi. Robert, Robert. Faen, ass. Jeg har noe til dere også, se her. Mine finere. Hvor ble den av der? Da hopper Robert. Der er han. Jeg forsvant den. Så nå. Stå og vent du, Robert. Nå kommer vi. Åh, det her ender ikke bra, ass. Åh, nei. Det var ikke noe kraft å komme seg opp en gang. Du landet bra, da. Du må bare ta mer fart. Ja.